sin brask og brann og sine meninger og uttalelser på. Det er ingen forskånet, inklusive professorer, altså. Så det syndes hos alle sammen. Kom inn, kom inn. Det er lov. Velkommen. Så, for det første, er det noen her som jobber som konsulenter eller har jobbet i konsulentbransjen tidligere? Ja. Og i den bransjen så er det i enkelte selskaper en selskapsstruktur som går ut på følgende. Vi søker å få tak i de gjerne 10-20% beste av studentene på kullet ved enten vår institusjon eller Handelshøyskolen i Bergen, eller de som har gått induct på NTNU. Og så skal vi ta inn de og love de omtrent gull og grønne skoer når vi får tak i de. Det er noe som kjenner seg igjen her fra ansettelsesprosessen. Og så skal de få lov til å jobbe vanvittig mye i 2-3 år. Og etter 2-3 år så har man det som kalles en performance review, tror jeg det kalles. Og etter de 2-3 årene, da gjør man opp status for karrieretrekket til den personen. En som jeg snakket med, som jobbet i et internasjonalt konsulentselskap, fortalte at hans karrieretrekk, det fikk han beskjed om etter 3 måneder i jobben, hvor de så for at på en måte han ville havne på et sånt livslangt løp, og da var han 20 år gammel. Da har de god krystallkule, altså. Ja. Så gjør man da opp status, og da er det noen som har på en måte kommet på en sånn vi kaller fast track. De får lov til å komme på det som kalles talentprogram, eller your future so bright you gotta wear shades program, eller noe sånt noe som virkelig gjør at om få år så klatrer de raskt og fort opp, gjerne opp til toppen i organisasjonen. De har blitt meislet ut til partnermaterialet. Og det er gjerne 10% av de ansatte. Husker dere at McKinsey skrev en artikkel om top talent, og de mente at det aller viktigste var å sikre seg de 10% beste? Et spørsmål jeg stiller er om det var et generelt fenomen for arbeidskraft, eller om det var dreide seg om å identifisere de 10% med partnerpotensial for McKinsey. Det kan man jo tenke litt på. Så er det da rundt 60-70% av de ansatte som skal få vite noe så motiverende som at de møter forventning. Greit nok, liksom. Og så er det 10-20%, litt avhengig av hvor man setter cutoffen, som skal få vite at du trenger improvement, og det gjør du gjerne et annet sted. Så du får ganske sånn klar beskjed om at her er det nok ikke en fremtid for deg. Du må gjerne bli her, men du kommer til å se at de du startet sammen med løper forbi deg. Så her er forretningsmodellen opp eller ut. Dette har dere hørt om, ikke sant? Det er ikke helt sånn sjokkert. Nei. Og det er greit, tenker jeg, dersom kortene er sånn at dette er avklart i forkant. Dette er en forventning som er satt når man rekrutterer. Dette er en del av det vi kaller den psykologiske kontrakten. Sånn at det er en klar forventning om at dette er forretningsmodellen, og så får du være med og konkurrere om å bli blant de som eventuelt skal være med opp på reset. Og hvis du kommer frem til at det her er for tøft for deg, da kan du få anledning til å få en god referanse, som gjør at du får jobb et annet sted, og kan ha en mulighet til da å få en god karriere, med kanskje litt mer balansert familiejobbliv, litt mindre enn 16 timer i døgnet, inklusive helg. Men når du da skal ha konsulenter, så må du for Guds skyld huske hvor du kom fra. Ikke sant? Det er viktig. I de tilfellene så kan man jo si at ja, for at forretningsmodellen skal fungere, og for at man skal ha jevnlig påfyll med ansatte som ønsker å se om de kan være blant de aller beste, så er det sunt med litt turnover. For hvis det ikke er turnover der, så er det ikke mulig å få nye inn til å vise seg fram. Men hvor mange her jobber mer i organisasjoner som har, skal vi kalle det et litt sånn livslangt perspektiv, i hvert fall fra arbeidstakers side på karriere, som sier at vi ønsker å ansette mennesker, og vi ønsker å ta de inn og utvikle de og få ut maksimalt av deres potensial. Hvor mange av de er dere som har det her? Sant? De som nå ikke rakker på hånda, de jobber ikke noe sted, eller hva er greia liksom? De er litt usikre, men kanskje de aller fleste, for så vidt også inklusive den første gruppa, har sånne ting i strategiplanen som at de ansatte er vår viktigste ressurs. Vi er en stor familie her. There's no I in team. Hel V og mye annet bladder. Ja. Men paradoks, folkens, blir jo da at hvis man nå er i en organisasjon med en strategi, og ikke minst en HR-strategi, er det noen HR-folk her i dag? Ja, fint. Det må dere høre godt etter. Som da jobber til prinsippet, ta folk inn og utvikle de. Hvorfor velger man da plutselig innføre en modell som tilsier egentlig at folk skal opp eller ut? Kunne det da ikke vært mer hensiktsmessig å tenke at når vi først nå har tatt deg inn, så skal vi maksimere ditt potensial? Er det noen her som har sånne karaktersystemer fortsatt? Det er på vei ut nå. Bare sånn at dere vet det.
Microsoft har kommet fram til at det ikke virker, og da følger andre, alle andre etter. Ja. Så hvis disse systemene skulle faktisk fungere med intensjonen, så skulle jo alle ansatte fått samme karakter. Hvilken karakter hadde det vært? Karakter 2 møter forventning. For da hadde forventningen vært satt riktig til den enkelte. Og så bygger jo hele denne antagelsen om at man kunne rangere folk og finne ut nå, og så nå er vi tilbake igjen til sunt med litt turnover, som tross alt er grunnen til at dere kom. Det må jo være et formål å identifisere disse bandittene her, de som er losers nummer én, tapt sak, sånn at de på en måte skal bli tatt ut. Og så må vi prøve å ivareta disse. Hvis dere er så uheldige å jobbe i organisasjoner som har tvungen rangering, så er det egentlig langt flere treere enn dere har lov til å sette, så dere må sette toer på dem, og så må dere jobbe masse med å si at men to er bare et tall. Du er en tre. Ikke sant? Jeg gjentar det gjerne. Du er en fire, det er bare at vi må sette to på deg. Er det noen som jobber i sånne organisasjoner fortsatt som har sånne tallsystemer? Ja, noen har det. Ok. Er det de som da jobber i disse organisasjonene må da også vite at den faktiske prestasjonskurven i organisasjoner, den ser altså ikke sånn ut. Og det er litt betryggende å tenke på, for tenk dere nå om vi hadde hatt normalfordelte prestasjoner i organisasjoner. Vet dere hva det hadde betydd for rent praktiske formål? Det hadde betydd følgende. I vår organisasjon så rekrutterer vi fullstendig tilfeldig. Ja, vi tar inn tilfeldig trukket folk som kanskje dukker forbi og tilfeldig på mystisk vis kommer innenfor vår radar. Vi får rukket å spørre dem om de kunne tenke seg å jobbe hos oss. I tillegg så rekrutterer vi tilfeldig, vi strukturerer helt tilfeldig. Og vi leder helt tilfeldig, og vi belønner helt tilfeldig. Da ville vi over tid fått en normalfordelt kurve, som er et uttrykk for en sammenheng over store tall, over to tilfeldige fjokkende variable over tid. Er det sånn dere rekrutterer, leder, strukturerer og belønner? Jeg håper jo ikke det. Og da, hvis dere ikke gjør praksisene på denne måten, så er det veldig farlig å skulle begynne å måle resultatene. Hva det nå er, måten. Vær klar over at mange sier at dette er prestasjonsledelse, men det er jo ikke det, det er jo resultatmålinger. Det er litt sånn regnskaps-HR, revisor-HR kan vi kalle det. Den faktiske prestasjonskurven, folkens, den ser omtrent sånn ut. Det er gjort en fantastisk studie av noe som heter Guinness og Boyle, og den heter The Best and the Rest of Us. Og den viser blant arbeidstagere, blant sports, utøvere, idrettsutøvere, blant skuespillere, blant mennesker i akademia, at det er jevnt over mange, mange middelmådigheter som kommer på jobb hver dag. Og de gjør en helt grei jobb, og så er det noen få som er superflinke. Ja. Men som dere ser så mangler det noe her. Mangler liksom den nedre halvdelen som er helt borte i natta. Fordi over tid, dere, så vil jo ikke den, for det første, hvis vi har vært litt mer gjennomtenkt når vi rekrutterer, så vil jo ikke den borti natta være der i utgangspunktet. Og hvis de nå er der, så skal vi diskutere etterpå hva vi eventuelt kan gjøre med dem. For det må vi jo tenke på. Er det noen som er opptatt av generasjonsforskjeller her? Jeg leser mye om at det er noe som heter generasjon X, Y og Mi. Og nå er det generasjon Y, de er vist veldig opptatt av feedback. Så hvis ikke generasjon Y får feedback, da blir det krise i leie. Og det er mye man kan si om generasjonsforskjeller. Vi kan jo gå helt tilbake til Sokrates, som hevdet at ungdommen hadde veldig lite for seg, og var en ulydig gjeng med bortskjemte rakkerunger, som ikke gjorde som foreldrene sa. Men husk på at dette var 450 år før Kristus. Så problemstillingen er ikke ny. Heldigvis er det gjort en oversiktsanalyse på generasjonsforskjeller når det gjelder motiver for å søke jobb eller utdanning for de som er født på 70-tallet, 90-tallet og 2000-tallet. Og vet dere hva den metaanalysen av Tvenge og kolleger viser? Er det noen her som vet det? Jeg har kanskje bare glemt det. Den viser at det er ingen forskjeller på tvers av generasjoner når det gjelder motiver for jobb eller studier. Indre motiver for jobb og studier kommer ut som viktigst på tvers av tre generasjoner. Medbestemmelse, mestringsopplevelser, selvtillit. Så denne myten om at den nye generasjonen de skifter arbeidsgiver som andre skifter bukse, det ser så langt ut til å være en myte. Denne myten om at de ikke blir
det, eller trigget av indre motiver ved jobben, som oss gamliser over 40 som har vært der før, det så langt en myte. For de ønsker også sånne ting som å bli tatt på alvor, ansvarliggjort, kunne få gode mestringsopplevelser på jobb, oppleve tillit og trygghet på jobb. Kort sagt, de fortsatt mennesker. Og hvis det går å se på OECD-tallene for grad av de som har altså ansiennitet og grad av faste versus midlertidige ansettelser over de siste 20 årene, så det tallet forbløffende stabilt for det store flertall yrkesutøvere. Hva med de eldre? Det må jo være sunt med litt turnover, for når folk blir for gamle, da begynner de å gjøre en jobb. Jeg leste i Stavanger Aftenblad at det bare er prester og professorer som kan jobbe til de 90, så da har jeg i hvert fall nesten 50 år igjen å se frem til det, og strålende. Hva er forskjellene da mellom eldre og versus yngre arbeidstagere? Jeg skal ikke røpe hvor vi setter cut-offen for å ikke fornærme noen her. Er det sånn at vi må få ut folk før de blir for gamle, for da begynner de å skrante? Da kommer rullatoren truslende på jobb, og det bare kaffepause og lang kake. Er det det som er greia? Det ristes på hodet, noen nikker, noen drikker kaffe og koser seg med begge hender. Svaret er, og dette er en metaanalyse av en som heter Thomas Eng, altså NG, at forskjellene mellom de eldre og de yngre er marginale. Det er marginale om ingen forskjeller mellom eldre og yngre arbeidstagere, med ett unntak. Og det er at de eldre arbeidstagerne har en tendens til å være mer endringskritiske. Det er et ord vi kan bruke. Noen ville sagt uvilje, men det er tross alt fredag. De lener seg litt tilbake med armen i kors på pauserommet, når det kommer en ung fremadstormende konsulent og sier at her har vi løsningen på alle verdens problemer, og de kan tenke noe sånt, og de kan kanskje si det høyt hvis de tør. Det der prøvde vi i 1989, og det fungerte ikke da heller. De har altså blitt vaksinert mot det vi kan kalle lurium, som kort fortalt er enkle løsninger på komplekse problemer. Så neste gang dere blir litt sånn oppgitt i blikket over disse eldre arbeidstagerne som stadig sitter med armen i kors og avventer litt mer bedre argumenter, så prøver jeg å gi dem en klem. For det kan være at dere sparer dere mye ekstra arbeid ved å brå den strafferunden som man egentlig skulle unngå i 1989. Så er det hevdet at evnenivå faller med alderen, og det stemmer det. De som kan mye om evnenivå hevder at når det er sånn midten av 20-tallet, da begynner pila å peke nedover. Så hvis det er noen som har den planen om å bli stormester i sjakk, så ser det ut at det toget har gått. Men den gode nyheten, det er at hvor mange her gjorde noen feil i livet sitt før fylte 25? Kan dere rekke opp hånden? Ja, du tekster, så det er unntrykt, men ikke sant? Men for alle oss andre som er ærlige nok til å innrømme det, så er det faktisk sånn at vi mennesker har en fantastisk egenskap til å lære av våre feil. Det kalles også gradvis også erfaring, hvis vi tenker litt på det. Og den erfaringen, den kan kompensere for at det går litt tregere opp i nøtteliten. Så det er ingen fare med å ha modne arbeidstagere, som er et ord vi kan bruke, hvis vi bekymrer oss for det. Hva med ekstern rekruttering versus intern rekruttering? Jeg leser jo stadig vekk at hvis man er mer enn 3 år i et selskap, så ligger karrieren i ruiner. Da har CV'en blitt sirumpa. Og så går jeg nærmere inn og ser hvem er det som skriver dette her, og det viser seg at det er jo stort sett konsulenter som jobber med rekruttering. Er ikke det rart? Man viser en sånn oversiktsanalyse av lønnsomhetsdrivere på organisasjonsnivå. Den viser faktisk at intern rekruttering er i snitt mer lønnsomt enn ekstern. Den må dere hjelpe meg å forklare. Hvorfor kan intern rekruttering i snitt være mer lønnsomt for organisasjoner enn eksternt? Du vet, ja, vet på en måte hva du faktisk har å forholde deg til. De har hatt det vi kan kalle reell prøvetid. Jeg bare gjentar spørsmålet og sånn, siden at dette blir typet. Så de har hatt reell prøvetid. De er sosialisert, ikke sant? De kjenner kulturen, de kjenner nettverket. De kan raskere gå inn og fylle stilling. Det er mindre kostbart, for man slipper å ta de inn og få i gang, som jo tross alt tar tid. Er det noen som har hatt nyansatte rundt seg i den siste tiden? Er ikke det slitsomt? Åh, vet du ikke det engang? Og du stiller spørsmål hele tiden ved alt vi har gjort den siste tiden. Det kan være lurt faktisk. Jeg kommer tilbake til det. Betyr det funnet her at vi alltid skal rekruttere internt? Nei, de gjør jo ikke det. Men det betyr at kanskje, selv om vi ikke er klar over det, så kan det lønne seg å gå en runde internt først. Det kan lønne seg å lyse ut stillingen på generell basis internt, for også å signalisere til de ansatte om at det er mulig med en intern karrierevei også. Stig på, velkommen.
Styrt nedbemanning, er det lurt? Kutte litt hoder og la, det er viktig, hva var det Stalin skrev? Når vi hugger ved, er det greit å akseptere at flisene fyker? Er det noen som har noen erfaringer med å være gjennom styrte nedbemanningsprosesser? Er det få fram det beste i folk? Det gjør jo ikke det. Og dessuten så er det en ting som er litt urovekkende med styrt nedbemanning når vi går ut og signaliserer om at vi skal ta et kutt. Hvem er det som gjerne forlater åstedet først? Det er gjerne de vi helst vil beholde. Så det viser seg at hvis vi kombinerer styrt nedbemanning med det som kalles kontrollbasert HR, som er mer en sånn på en måte, det er vanskelig å vite hvem vi kan stole på her, så det tryggeste er ikke stole på noen, da øker frivillig turnover dramatisk. Og det er gjerne de beste vi mister først. Kost-nytte, hva koster mest? Det var intervju da med HR-sjefer sist det var oppgangstider i Norge, som snakket om det at det var litt frustrerende at mennesker forlot åstedet, for de peker på sånne ting som at det å miste dyktige ansatte og prøve å få tak i nye, det har en kost på et sted mellom 0,5 til 1 million. Det er vanskelig å tallfeste det tallet, for det er litt avhengig av en rekke forhold, men jeg tenker jo også på, hva er konsekvensen av en feilrekruttering? Er det noen av dere som har begått en feilrekruttering i løpet av karrieren? Ekteskapet ikke medregnet? Ja, ikke sant? Velkommen til klubben. Men det løser vi greit, ikke sant? Hvis vi tenker litt sånn løft, det finnes ikke problemer, bare muligheter. Og du er en stor mulighet for meg, det innser jeg nå. Så ser vi at vi følger, eller om du vil, konsekvensene av å være lite gjennomtenkt i sitt rekrutteringsarbeid, er jo mye større enn å begynne å tenke på at vi skal legge opp til et system som inspirerer til at vi skal ha 10-15% med gjennomtrekk i året for å lufte litt, som noen kaller det. Da ville jeg tenkt mindre på å lufte litt, og så ville jeg heller fokusert mer på hvordan vi faktisk rekrutterer i utgangspunktet, sånn at sannsynligheten for feilrekrutteringer går ned, og vi kan heller bruke de ressursene som vi må bruke da på å avvikle mennesker til å utvikle de vi har tatt til. Siste poenget med litt sånn myteknusing, det er Thomas Ng igjen, og påstanden er, ettersom du har jobbet i organisasjonen en stund, så begynner du å gjøre en dårlig jobb. Du går fast i fastlåste mønstre, og du blir treig og slapp i strikken. Og til slutt så ender du opp med å gjøre en dårligere jobb enn de som har jobbet der kortere. Har du hørt noe om det, ja? Stemmer det, da? Nei, de gjør faktisk ikke det heller. Det viser seg i denne meta-analysen at det er, nå må dere holde dere godt fast, en positiv sammenheng mellom ansiennitet og prestasjoner. Det betyr at jo lenger man har jobbet et sted, jo bedre jobb gjør man. Den tenker jeg satte dere helt ut. Det er en tendens til at den kurven flater litt etter noen år. Men da kan man jo tenke sånn som forsikringsselskapet Gard gjør, for eksempel, når de tar imot nye ansatte. Og bare presisere at Gard ligger da i Arendal. Det lærte jeg på når jeg siste var på Sørlandet. Og Arendal ligger i Aust-Agder, hvis det var noe som var i tvil. For jeg sa at Gard fra Kristiansand, og da fikk jeg en bråte protester. Så det, her er det viktig å få det presist. Hva er det Gard gjør? Det de gjør er å ta mer erfarne ansatte, nyansatte, til å komme. Så matcher de en erfaren med en novise som kommer inn som sånn ung kalv, sluppet ut på jordet for første gang etter vinteren, er strålende fornøyd med livets tilstand. Av to grunner. For det første så skal jo den eldre på en måte være litt sosialiserende og si at ok, det er veldig flott å være drømmende her, men vi må ha litt realitetsorientering. Her er gjerdet vi skal jobbe innenfor. Men så er det jo rart da, med disse nyansatte, det er litt som barn, ikke sant? Som stiller spørsmål som vi ikke har tenkt på lenge. Hvorfor er det sånn? Har noen som har barn som stiller sånne spørsmål? Det er veldig bra. Hvorfor er det en bilden sånn? Nei, det har jeg ikke tenkt på lenge, det må vi finne ut av. Sånn at man kan da gå igjennom eksisterende praksis og tenke kritisk gjennom det man har gjort. Og kanskje si at, oi, det er kanskje på tide å oppdatere det materialet litt. Men det er igjen ikke noe mønster som tilsier at når folk har jobbet for lenge, så er det på tide å få de få ut. Da er det mer hva vi kan prøve å tenke på i hverdagen, for at vi kan trigge og videreutvikle dem, slik at de igjen møter forventning. Så det var noen myter. Og så hvor stort er problemet da? Entert, hvor mange er det vi burde ta ut? Så to alternativer som vi ikke skal bruke så veldig mye lang tid på i dag. Dette er god gammel MacGregor, som tilsier at enten så har vi mennesker som i all hovedsak ønsker å komme på jobb om morgenen og vil gjøre en jobb og bidra positivt for selskapet, eller så er det faktisk at de aller fleste som er hos oss, de er grunnleggende umotivert. De våkner hver morgen, og det er svart der inne.
Det er ingen verdens ting som tyder på noe som helst vilje til å gjøre noe som helst, inntil de kommer på at «Ah, jeg får jo lønn for å jobbe her!» Det var det jeg visste. Og hvis prisen satt riktig, så kommer de opp på dyna og får på seg tøyet, og i hvert fall stiller opp fysisk på jobb. Men de misliker jobben, de ønsker å unngå å opptre ansvarlig, og de primært opptatt av å beholde én ting, og det jobben sin. Fysisk tilstedeværelse og en stadig sånn liten drøm, hvor man ser fram til AFP. Hvor mange vil dere si i prosent av disse kategoriene av de dere har rundt dere i hverdagen? Skal vi begynne med halvparten av hver? 50-50? Skal jeg opp på antall x? Skal jeg opp på y, ja? Hvor mange y'er det i prosent, da? Vil dere si? 80? Over 90? Er det noen som bare har y'er? Og ikke jobber alene? Det er også veldig viktig forutsetning. Sant? Men, så dere sier nå at flertallet mer y enn x? Hvis det noen som uenig, så må dere nesten komme ut av skapet nå. Det var det ikke. Ok, så kanskje dette med sunt med litt turnover, at det noen der som helt lost case, kanskje det i utgangspunktet et mindre problem enn større. Ikke sant? Hvis vi nå tenker sånn innstilling til jobben, flere av dere som har sett den der før, men den holder seg godt. Så de som både kan og vil gjøre jobben sin sånn såkalt pluss pluss, det noe problem å lede de i hverdagen? De kommer på jobb sprettene av iver og lyst, og de flinke og kompetente, og der du igjen. Motivert du. Flink du. Jeg blir sliten bare å se på deg, altså. Jeg trenger en tredagers. Det noe problem å ha de her som ansatte? Hvor mange av personalansvaret forresten, bortsett fra seg selv, det glemte jeg å si i seg. Ja, så kondolerer da vi dere. Og, ikke sant? Det vi må passe på med de her, det jo ikke lese på for mye. For de kan også til og med jobbe under stort arbeidspress, de så lenge de opplever å ha kontrollopplevelse. Sånn at de kan oppleve å være involvert og tenke når de på jobb. Det kaller vi autonomi. Det kommer vi tilbake til etterpå. Ok, de som kan jobben veldig godt da, litt avventen til om de gidder, om de vil. Noen kaller de primadonnaer. Henry Minsberg har skrevet om professorer, for eksempel. Det det samme som å lede katter. Han har et poeng, altså. Det litt sånn, hvis du får, får en beskjed fra ledelsen om hva vi skal gjøre den uka, så må jeg ha tre dager skjemmekontor for å kompensere. For da synes jeg liksom balansere styringsretten min igjen. De sitter gjerne med armene på kors på pauserommet sånn, og så de avventende i blikket når de sier at konsernledelsen har bestemt at vi skal implementere dette tiltaket ved hjelp av dette konsulentselskapet, og nå skal vi rulle det ut i organisasjonen. Ja, ja, sier de. Så sitter de og lent tilbake. Hva trenger den gjengen her for å komme i gang nå? De trenger eierskap. De trenger å bli motivert, og ideelt sett så det sånn at de kommer til det punktet der de sier at vel, en ting å hevde at konsernledelsen har tatt initiativ til dette her. Det ikke den hele og fulle sannhet. Den hele og fulle sannhet at dette var min idé i utgangspunktet. Jeg har ment dette siden 1989, og nå det på tide at folk har kommet til vettet. Og har man kommet dit, så det om å gjøre og ikke gjøre noe som helst med den virkelighetsoppfatningen. Hva med de som vil så veldig gjerne, men de litt usikre på om de kan? Jeg har kalt de tidligere komma-ansatte. Har du noen sånne også? De står og venter på dere nå mens dere her. De har et dokument i hånden, og de står og venter til dere kommer tilbake med hvor dere skal sette komma. De litt usikre, nemlig. Hva trenger de da? Et kurs i tegnsetting? De trenger store mengder med ros, anerkjennelse, støtte, sånn at de opplever å få trygghet rundt det de faktisk kan få til, og så bygger vi derfra. Så hvis de klarer å sette ett komma riktig, så det framgang fra i går. Da prøver vi to i morgen. Og så det de som hverken kan eller vil noe som helst. Ikke sant? Lost case, de her, det sånn minus en. Null og niks. Hvordan i all verden fikk jeg tak i deg? Sant? Det første spørsmålet hvor mange det? Og dere har nå sagt til meg at det et mindretall. Det første rådet i dag å ikke organisere både ansettelses- og avviklingsprosesser rundt et mindretall. Da må dere heller behandle det store flertall som om de kan og vil gjøre jobben sin. Og så får dere håndtere disse personene, om de nå der, som individuelle avvik. Steg nummer to, de alltid sånn? Eller blir de sånn når de kommer inn i sine arbeidsoppgaver, og eller under din ledelse? Da kan det jo være at det har noe med tilpassning til arbeidsoppgavene, mestringsopplevelser, rett sted i organisasjonen å gjøre, mer enn egenskaper ved de, for jeg tror ikke de sitter en fredag ettermiddag og sier at for en deilig uke. Jeg har ikke fått til noen ting, jeg.
Alle på jobben synes at jeg inkompetent og ikke får til noe som helst. Og jeg har ikke en eneste venn på jobb. Dette har vært en av de beste ukene jeg har hatt på lenge. Ikke sant? Det klart at de også ønsker å bidra på best mulig måte og få til ting som av betydning for de. Og da må vi enten hjelpe de i gang, eller kan det da være, hvis vi har prøvd det, at vi må hjelpe de ut av organisasjonen på en verdig måte. Og det å gi de tallkarakter 1 og si at de trenger forbedring, det ikke verdig. Så spørsmålet blir jo da, gitt nå at kanskje problemet ikke så stort, og at det ikke alltid nødvendig som en litt turnover, hvorfor det nå da sånn at ansatte velger frivillig å slutte jobben sin? Det et godt spørsmål, og det så godt spørsmål, sånn at dere skal få lov til å diskutere det 2 og 2. Hva dere mener den viktigste årsaken til at ansatte faktisk velger å frivillig slutte jobben? Og så ikke minst, ikke bare hva, men hvorfor mener dere at denne årsaken den som viktigst? Hvis dere ikke kjenner sidepersonen enda, så det bare å si hei, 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 jeg heter Bladalop, og så det bare gå i gang. Et par minutter. Ja, skal vi si kan begynne igjen? Det var veldig engasjert dere var i spørsmålet så tidlig på morgenen, det strålende. Nå får vi se hva dere nå har diskutert opp imot hva en meta-analyse på faktisk turnover viser. Her det både turnover og det som kalles turnover-intensjon, det kommer jeg litt tilbake til. Dere ser at denne en del år gammel, den fra 2000, men det den siste som på en måte meta-analysen som foretatt, den sitert i bøtter og spann etterpå, og jeg gikk litt raskt gjennom i går, og ser ut at de aller fleste konklusjonene her holder seg godt. Så jeg har rangert de her for enkelhets skyld utifra effektstørrelse i ikke så viktig, litt viktig, litt mer viktig og viktig, og det bare for å gjøre det litt tilgjengelig. Hvis dere har lyst på finjussen her med utvalgsstørrelser og den type ting, så det bare å lese så øyet blir stort og vått i sommerferien. Men det baserer seg på et utvalg som godt over 60-70 000 amerikanske arbeidstakere i all hovedsak, men det tross alt mennesker der også. Betyr ikke så veldig mye kognitivt endenivå.
Så selv om kognitivt evnenivå i utgangspunkt en driver for blant annet prestasjoner, en av de sterkeste kildene til prestasjoner som vi har, om folk slutter eller ikke, det ikke så mye. Vi kan også da relatert mål på en annen måte, ulike måter for intelligens, fange opp det. Det ikke store kjønnsforskjeller heller å spore, sånn at kjønn i seg selv ikke det som avgjørende. Det gjort senere studier som blant annet ser på et enkelt begrep innenfor litteraturen som kalles homosocial reproduksjon. Og det går jo da rett og slett på at vi har en tendens til å synes bedre om mennesker som har egenskaper som speiler våre egne. Så i grupper hvor lederen legger opp til at på en måte det sånn selektering mellom at det en klar inngruppe, jeg liker deg fordi du ligner på meg, eller har samme utdanning, eller har samme interesser, og eller har samme preferanse for noe, så det større grad av turnover enn i grupper der lederen tilstreber å ha en god relasjon til flest mulig av de ansatte. Lønn og lønnstilfredshet kommer faktisk ganske lavt ut. Var det noen som tippet den høyt? Kanskje det litt sånn med lønn at det litt mer å regne som det vi kaller en hygienefaktor. Det noe som bør være på plass i god nok grad, og når det på plass i god nok, da det veldig fint om de ansatte ikke tenker så veldig mye på det når de på jobb. Charles O'Reilly skriver det at penger jo litt å regne som luft. Du trenger luft for å leve, men du lever jo ikke for å puste. Tenk på den. Det mange som har tenkt på at det luft i dette rommet forresten, siden dere kom hit i dag morges, så veldig takknemlig for hvert åndedrett dere fortatt. Det jo ikke det, vi tar det som en selvfølge frem til det borte. I dag har vi lønningsdag på BI, så vi har litt sånn skewed sample der, tror jeg. Men for alle oss andre, jubler dere av glede når fastlønnen kommer inn på konto i mars? Klart jeg lurer det i en måned til. Fantastisk. Sant? Det jo ikke det, men dersom fastlønnen ikke kommer på konto i januar, og vi har Mastercard og Amex som står og banker på døra samtidig og skal gjøre opp jula, da begynner det å bli litt mer trøblete. Så det blir ikke at lønn ikke viktig, men det nok mange andre ting enn lønn som mye viktigere når det gjelder turnover. Relasjoner til kolleger kommer heller ikke så veldig høyt ut i denne metaanalysen. Betyr litt mer overordnet og spesifikk jobbtilfredshet. Det en del som har det i sine medarbeiderundersøkelser, har dere det? Sånn, om folk trives på jobb, om de fornøyd på jobb og sånn, ja. Det ikke noe farlig å spørre om det, men det går an å erstatte mer sånn generell jobbtilfredshet med noe som kommer med litt mer krutt i kammeret etterpå. Fordi man kan være tilfreds på jobb av ulike årsaker. Så jobbtilfredshet stort sett sånn svagt positivt relatert til det aller meste, og svagt negativt relatert til det vi vil ha mindre av. Men det ikke noe trøkk i den. Jeg fornøyd det med å jobbe. Ansiennitet negativt relatert, det vil si at jo lenger du har vært i en jobb, jo mindre tenker du på å slutte. At man begynner å lime seg fast, man begynner å få en viss grad av forutsigbarhet, så begynner man kanskje også å bli litt usikker på om gresset faktisk grønnere på den andre siden av gjerdet. Innfridde forventninger, det noe som kalles psykologisk kontraktsforskning. Det litt viktig å vite for de av dere som jobber med, det noen som jobber med å ta imot nyansatte her? Har det som en del av jobben? Ja, da kommer det en viktig studie for dere etterpå. Psykologisk kontrakt, det ikke den mer formelle arbeidskontrakten som man inngår og signerer gjerne med en jurist til stede. Det den psykologiske forventningen som egentlig ansatte skaper seg av hvordan jobben skal være, utifra hvordan dere har solgt den inn, og hvordan man har vært gjennom intervjuprosessen, hva man har hørt om selskapet tidligere. Og så det da et ønske om at den kontrakten den oppfylles som dere vil, når den ansatte faktisk begynner å jobbe. Og det som utfordrende med psykologiske kontrakter, at det det de kaller in the eye of the beholder. Sånn at dere kan gjerne si at hva det du snakker om, vi har gjort alt for at denne personen skal være så fornøyd som mulig, men det kommer an på personens opplevelse av situasjonen. Det det som det avgjørende. Så prøv da å være mest mulig edruelig og ærlig og tydelig på hva faktisk denne jobben går ut på, og hvordan det faktisk å jobbe her. Forståelsen for jobben. Det klart at en av de tingene som jeg litt opptatt av for tiden, som mine kolleger, at vi bekymrer oss litt for hva noen gjør når de ønsker å bli mer tydelige i lederskapet sitt. Hvis vi ser at vi har et samspill her mellom noe som vi kan kalle autonomi, kan alle se hva som står forresten, det sånn passer greit? Fint, og så har vi noe som heter rolleforståelse. Som egentlig går på at jeg har en klar
forventning om hva det jeg skal gjøre. Altså, det avklart. Jeg føler meg trygg på hva mine ansvarsområder Jeg føler meg trygg på hva som forventes av meg. Jeg sikker på at jeg har forstått hva som det vesentlige for at jeg skal få gjort min jobb på en god måte. Det såkalt rolleforståelse. Og det ikke mangel på autonomi i norsk arbeidsliv. Vi finner jevnt over i våre undersøkelser at ansatte skårer meget høyt på selvstendighet og mulighet til å få lov til å utføre jobben på den måten man selv syns best. Og så kort fortalt, de får lov til å tenke når de på jobb. Og det ingen ulempe, bare så det klart. Det ikke farlig med det i det hele tatt. Det faktisk lønnsomt, det skal jeg nevne kort etterpå. Men i enkelte tilfeller så det ledere som praktiserer litt sånn la det skure og gå ledelse, som utydelige, som unnvikende, tar ikke konflikter, ikke gode nok til å hjelpe de ansatte å prioritere i hverdagen. Og sier litt sånn, nei, men alt sikkert like. Så ender man opp med 64 KPI'er med fargekart foran de ansatte, så de skal vite hvordan de ligger an, ikke sant? Og så må man danse etter pipa. Ideelt sett så skulle man jo vært her, hvor man hadde hatt både høy grad av autonomi og rolleforståelse. Men jeg tror fellen en del organisasjoner går i, det at de øker rolleforståelsen, men de fratar de ansatte autonomi. Så man går herfra til hit. Ved innføring av overdreven kontroll, overdreven rapportering, og mål som blir oppfattet av de ansatte som absolutter. Sant? Det hjelper ikke at du har klart å strekke deg 9 enheter. Tallet ditt var 10. Hva har du å si til det? Og dette jo litt som sånn Stalingrad, ikke sant? Hvor de sovjetiske soldatene hadde lav grad av autonomi, men høy grad av rolleforståelse. Vi skulle til Berlin. Ikke sant? Og det den veien. Her tror jeg vi har sånn verken høy grad av autonomi eller rolleforståelse. Det må være å være i lederskap i Nordkorea, vil jeg tro. Ikke sant? Du prisgitt helt fullstendig en person som har umenneskelig evne til bestiget fjell på 3000 meter i lakksko. Og i det øyeblikket man finner ut at man ikke har lenger bruk for personen, så blir du henrettet med luftvernskyts, sånn at man liksom skal virkelig få fremmet personen til herligheten. Så allerede her ser vi at hvis vi nå ønsker at folk skal bli mindre usikre på deres roll og deres plass og faktisk frivillig forlate organisasjonen, så det viktig å prøve å jobbe seg hit, altså. Jobboverbelastning og stress positivt relatert. Altså jo mer man opplever stress i hverdagen, jo mer tenker man på å slutte. Og det også logisk. Det kan bli faktisk enda verre hvis man fratar de ansatte opplevelsen av autonomi. Det noen som jobber i helsesektoren her, eller har vært erfaring, så det gjort studier av sykepleiere fra Nederland som viser at de klarer å stå i veldig stor jobbbelastning og samtidig holde engasjementet for jobben oppe, betinget av høy grad av jobbkontroll. Så de går hjem slitne, men de går hjem med et smil om munnen. Men i de øyeblikket du fratar de muligheten til å få lov til å tenke når de på jobb, da klapper de sammen. Betyr enda mer. Leder-medarbeiderrelasjon, og det aller sterkest for nærmeste leder. De av dere som nærmeste ledere her i dag, som har personalansvar under seg, vær veldig bevisst denne rollen dere har i å skulle være ute til å ta de ansatte og gjøre en god jobb hver dag. Det gjør en forskjell om den ansatte på jobb eller ikke lagt merke til i positivt fortegn, at man der. Dette det vi kaller nærvær. Opplevde karrieremuligheter. Hvor mange her har opplevd å forlate en arbeidsgiver grunnet til at de synes at karrieren har stagnert? Ja, sant? Vi har sånn master management hos oss, som en del av dere har gått på. Og jeg stiller alltid spørsmål til klassen om hvor mange som i forkant av programmet har hatt en samtale med sin leder, der de har avklart forventninger, de har blitt enige om en problemstilling som interessant å forske på, og de ser for seg hvordan karriereløpet i organisasjonen skal utvikles når de ferdig med programmet. Av 50 i klassen, hvor mange tror dere rekker opp hånden? Ja, 4. Ikke sant? Hvis vi rause her på morgenen. Så det knappe 10%. En god del for sånn, for å vite at lederen sier, oi, har du vært på kurs? Det har ikke jeg fått med meg. Og enda verre, du snakker latinsk når du kommer tilbake fra BI. Her inboxen din. Den full. Og karriereveien din at når du ferdig med programmet, så skal du tilbake til den eksakt samme stillingen som du hadde da du begynte programmet. Hvor motivert du nå? Sant? Eksterne jobbmuligheter. Det klart at hvis man i en situasjon der man attraktiv for flere arbeidsgivere, og en del av de andre betingelsene her, ikke sant, ikke kanskje like sterkt på plass, da kan det være at man begynner å bli litt mer søkende utover, og man ser at man attraktiv. Og det det disse hodejegerne sier, og det jo på en måte de kandidatene vi ute etter, det som oftest ikke de som leser stillingsannonser.
Vi plukker ut folk som vi ser at her er det folk som har gjort en god jobb, har en historikk for å få folk med seg, klarer å skape resultater. Det er typisk de vi prøver å ta kontakt med. Så prøv å se dette som en meny med mange viktige ingredienser som vi må få til å virke sammen. Hei sånn, det var ikke den. Så sammenligner man eksisterende jobb med andre jobber og vurderer på en måte hva man har. Det er lov å være litt instrumentell og kalkulativ når man kommer i en sånn situasjon og har den muligheten, men da er det valgadferd vi er ute etter. Jo mer fravær man har, jo er også sannsynligheten større for at man slutter, men fravær er jo gjerne et symptom på noe. Er det mange som driver med sykefraværsoppfølging og sykefraværsmålinger ved hjelp av røde og gule tall? Ja, noen har det også. Da skal jeg gi deg en veldig viktig nærværsfaktor etterpå, som er svært sentral. Og så er det arbeidsprestasjoner. Dette er altså et argument for at det ikke nødvendigvis er så sunt med litt turnover, fordi nå kommer en sånn sjokkerende nyhet til da, fra denne metaanalysen. Jo mer man går rundt på at jeg burde finne meg en ny jobb, jo dårligere jobb gjør man når man er på jobb. Den tenker jeg satte dere helt ut her. Det som da betyr mest. Og det som betyr mest av den tingen vi kan gjøre noe med, kongen eller dronningen om dere vil her, det er det vi kaller såkalt affektiv organisasjonsforpliktelse. Det er opplevelsen av stolthet, opplevelsen av tilhørighet, opplevelsen av å være en del av familien i organisasjonen. Så hvis dere ser på firmaets logo, eller kanskje dere har kommet så langt at dere har det som hodepute, liksom brodert inn firmanavnet og ligger og... Siste som ligger på kinnet er liksom logoen til firma før man går og legger seg om kvelden, sammen med resten av sengetøyet og den matchende bamsen. Hvis det da er noen i avisen som skriver noe nedsettende om arbeidsgiver, det er helgen ødelagt. Fordi det betyr så mye for en rent personlig. Og er organisasjonen stor, så ville jeg ikke vært så veldig opptatt av å skape den tilknytningen, organisasjonen som helhet. Da hadde jeg vært veldig bevisst som leder å skape det til enheten, til gruppa, til de nære menneskene i hverdagen. Astrid Lindgren har jo skrevet dette nydelig med relasjonen som Emil har til Alfred i Lønneberget. Det er du og jeg, Alfred, altså. Og her er man villig til å gå i krigen, altså bokstavlig talt sette livet til, for det holdt jo på å skje, husker dere? Emil var på sleden, dere er gamle nok til å ha sett dette på TV, ikke sant? Ikke bare på... Vi ser ikke barnetv hjemme lenger, er det noen som har oppdaget det? De sitter med hver sin skjerm og sier, hyggelig å se deg. Så liksom går det lenger. Der er vi. Det er fotballspillere som faktisk er villige til å blø for drakta, så får vi se hva som skjer i dag. Det blir vel stormende jubel hvis vi klarer å slå Aserbaidsjan, så da har vi på en måte fått ambisjonsnivå på der vi skal være. Har dere noen ansatte som er sånn? Er det deilig? Det er liksom de plussplussene, de er der oppe. Det som er problemet med det er at av og til så har de litt for lavt fravær. Ikke sant? Når influensaepidemien kommer og de får 38-60 feber, de sleper seg på jobb med krykker og smertestillende og gjerne litt hjelp, og så smitter de alle andre. Ikke sant? De kan ikke være borte den dagen. Hva skulle skje da? Det lar seg ikke gjøre. Og det er et ekteskap basert på ren kjærlighet og lykke, altså. Det er fantastisk. Kan du si litt mer på begrepet litt sånn omtrentlig? Ja. For det ligger noe mer nøyaktig av ord i det med affektiv organisasjonsforpliktelse. Sånn som det er formulert spesifikt av meg og kolleger, så er det altså denne opplevelsen av stolthet, tilhørighet, å være en del av familien og organisasjonen, det er slik de omtaler det. Den følelsesmessige tilknytningen man har, at du får en sånn, rett og slett en følelsesmessig god følelse i magen, hvis jeg prøver å være litt folkelig her, når jeg tenker på meg og min arbeidsgiver og mine kolleger. Så må vi dit, for det skal fortelle kildene også. Og bare nevne at motstykket til denne er den kalkulative. Og den kalkulative forpliktelsen, den er positivt relatert til fravær og turnover. Og der er det egentlig at jeg har vært der så lenge. Ikke sant? Men jeg er veldig nøye og er veldig sånn instrumentell med å vurdere hva jeg får ut av dette kontra hva jeg legger inn. Og har jeg 37,6 i feber, og det er den dårlige dagen min, og jeg er IA-bedrift, da tar jeg meg en 18-dagers motto, ikke ring meg, jeg ringer deg. Og ekteskapet er basert på sånne kjerneverdier som at det er dyrt å bo alene. Så der er vi, men vi er ikke der altså. De som aktivt søker jobber, de har også en mye sterkere tendens. Her er det ikke bare lenger å se, men nå har jeg begynt å sende søknader. Ikke sant? Jeg har oppdatert CV'en, jeg har hentet konvoluttene, jeg har vært på intervjuer, og jeg har begynt å skjønne at det er et liv etter denne arbeidsgiveren. Da begynner på en måte snøballen å rulle litt ned. Og så er det det med såkalte turnover-tanker og turnover-intensjon.
Det går rett og slett enkelt forklart på hvor ofte man går rundt og tenker på at jeg burde finne meg et annet sted, og hvor sannsynlig man ser at man jobber for en annen arbeidsgiver etter en viss tidsperiode. En del vil ikke ha turnover-intensjon inn i sine medarbeiderundersøkelser. Argumentet er at de er redde for at de ansatte skal begynne å tenke på å slutte jobben sin. Hvis det er noen her som er bekymret for det, så er svaret at de tenker nok på det allerede. Kanskje det heller er mye bedre å ha turnover-intensjon med som en del av undersøkelsene, som en litt sånn early warning. Den skal ligge ideelt sett nå, er vi enige om, håper jeg, så lavt som mulig. Den bør være lav. Noen har sluttintervjuer med de som faktisk har valgt å forlate organisasjonen og sagt opp, men da er det jo litt sent, er det ikke det? Da har de jo faktisk valgt å si opp. Og dessuten så sitter man gjerne da og etterforklarer hvorfor man faktisk sluttet. Så 3-4 uker etter at avgjørelsen er tatt, så tillegger man gjerne lederen mye av skylden for at det gikk som det gikk. Og det, i noen tilfeller kan det kanskje være sant, men husk på at lederen blir også skyteskive for mange andre ting som av og til ligger utenfor lederens kontroll. For eksempel i disse normalsystemene. Så var det det som ble etterspurt her. Kilder til denne forpliktelsen. Og da er det tre som er plukket fram som sentrale i litteraturen. Det er en egen metaanalyse på det også, som spesielt interesserte kan få tilgang til fra Meyer og kolleger fra 2002. For det første, opplevelsen av støtte fra nærmeste leder, som går på grad av at de ansatte opplever at deres nærmeste leder verdsetter de, anerkjenner de til interesse for at de har det bra på jobben. Veldig enkelt forklart, så jeg skjønner det selv. Dette er ledere som er ute etter å ta de ansatte i å gjøre en god jobb. Jeg gleder meg til å komme på jobb og se deg gjøre en god jobb, og det skal jeg gjøre hver dag. Mm. Og så er det også støtte fra organisasjonen, sånn at man opplever at man har en arbeidsgiver som vil en vel, som behandler en som en del av familien, og som også er en ressurs, til og med i litt tøffere tider. Og det er jo nå vi får det som blir omtalt som omstillingsperioden i norsk økonomi, at arbeidsgiverne endelig får anledning til å vise hva de faktisk står for. For det er veldig lett å si at de ansatte er vår viktigste ressurs, og så legger de parentes så lenge det går bra med selskapet. Parentes til slutt. Det er først nå i dårlige tider at man får se dem som faktisk klarer å stå og løpe ut i størst mulig grad, og vise de ansatte at de er det. Og en av den tredje kilden også til denne stoltheten og tilhørigheten, det er opplevelsen av rettferdighet, knyttet til for eksempel prosedyrer for fordeling av goder, og fordelingen av goder. Og personen i hvordan leder behandler de ansatte, at det er mindre at folk blir urettferdig behandlet, og så videre. Og her er det veldig lett, tilbake til utgangspunktet her, med litt systemer basert på at vi skal sette 10-15% i en kategori, at de burde finne på noe annet å gjøre, for å si det litt diplomatisk. Det er jo lett å anta at denne type systemer raskt kan skape større urettferdighetsoppfatninger enn det skaper konstruktive dialoger mellom de ansatte og lederen. Og vi vet også at gjerne er det ledere som skal sette seg ned og prestasjonsvurdere de ansatte. Da skal dere være klare over at over 60% av vurderingen som lederen gjør, den utgangspunktet forklares med hvorvidt lederen liker deg eller ikke. En meget subjektiv vurdering som gjøres, for ledere er mennesker også. Selv om det ender opp i et tall, og noen sier at ja, vi har et tall her, så vi har det noe objektivt, så er det tallet satt av et subjekt. Og så kan det være at man skal differensiere på karriereutvikling. Noen tilfeller differensierer man på lønnsutvikling også, for at man skal for eksempel anerkjenne rollemodellene, løfte frem de og sørge for at de skal få noe ekstra. Men så velger man i en del organisasjoner å holde skjult hvem som har fått og hvorfor. Og da har man jo laget en egen klubb i organisasjonen sin som vi kan kalle anonyme rollemodeller. Tenk på det. Og da skaper gjerne de ansatte en sånn egen liten jakt, hvor de da går rundt og prøver å finne ut hvem som har fått hva og hvorfor. Og da blir det litt sånn, alle tenker på seg, det er bare jeg som tenker på meg. Dette oppleves som urettferdig. Og selv om det er originale pengebeløp det er snakk om, så er det symbolikken i det, og det er psykologien i det, som er det avgjørende. Så hvis man skal prøve å gjøre det litt enkelt for seg selv når det gjelder sånne rettferdighetsoppfatninger, prøv å tenke at er det sånn at den avgjørelsen jeg tar i dag er god nok til at den kan forsvare en førsteside i en nok så stor norsk avis, også når det gjelder hvordan jeg behandler mine ansatte. Og hvis den ikke er det, da er det kanskje best å la være. Var det et svar på spørsmålet ditt? Ja, fint. Så
Jeg har jo begynt nå litt med affektiv organisasjonsforpliktelse, og jeg skal bare vise et par ting til som, som dreier seg om hvordan vi helst prøver å beholde de ansatte vi ikke ønsker å miste. Og da, vi tar nye ansatte først da. Dere er gamle nok til å huske Cat Stevens også. Sant? Han har begynt å spille igjen, har han ikke? Jeg synes jeg så han på Skavlan. Jeg håper det var han i hvert fall. Ja. Tenk dere det utgangspunktet. Sant? Man har en nyansatt som inn og er så engasjert og så forventningsfull. Det er første skoledag. De har til og med fått seg en ny matboks. Og de skal være hos dere. Og de gleder seg. Her må vi jobbe hardt, folkens, for å holde dette oppe, altså. Sånn? Og det viser seg da, dette er en flott studie som er gjort i løpet av de første folk her på arbeid, at de første 90 dagene blir meget avgjørende for i hvilken grad de limer seg fast senere. Dette er liksom førsteinntrykket, hvordan de blir møtt av sin nærmeste leder, især, men i tillegg kolleger, og at det er match mellom hva de har sett for seg av arbeidsoppgaver, og hvordan de faktisk får anledning til å jobbe. Er det noen her som ikke har sånn introduksjonsprogram for nyansatte, mentorordning, som strekker seg over en halv dags møte med HR? Så bør dere nøye vurdere å innføre det, mer systematisk. Kanskje at man får en mentor, en person som får muligheten til å være der i hverdagen for denne personen. Etter 3 måneder så kommer det et litt sånn skille. Da begynner de å føle seg trygge på at de kan gjøre litt grann på egne bein. Noen kommer jo dit selvfølgelig også før 90 dager. Noen kommer dit etter fingertid. Men da begynner de å føle seg mer trygge. Men det er dette første inntrykket som de finner som er spesielt viktig. Ja? Jeg vil si at det samme gjelder hvis en stav for en ny leder er det de første 90 dager som gjør om den, altså den relasjonen er god. Der er ledelsesforskning litt splittet. Hvis du ser på noe som kalles LMX-teori for eksempel, som går på bytte mellom leder og medarbeider, så sier den teorien at ansiennitet er positivt relatert til din vurdering av lederen. Det vil si at jo lenger dere har vært sammen, jo bedre inntrykk får du av han eller henne etter hvert. Men det vi sier i våre data, det er at ansiennitet og kvalitet på leder-medarbeiderrelasjon ofte er relatert. Og det tror jeg kan skyldes at her også spiller førsteinntrykket en veldig viktig rolle. Sånn at hvis du får en god start med lederen din, og lederen kommer inn i avdelingen ganske rakt, og så får aksept og på en måte forstått litt rundt hvordan man skal jobbe her, så vil han eller hun få mye mer gratis enn hvis man får et dårlig førsteinntrykk og så skal prøve å berge din etterpå. Derfor kan det jo være trygt da, ikke sant, som det ble nevnt her fra høyre flanke, at vi tenker også i større grad internrekruttering når vi tenker hvem som skal inn i lederfunksjon. Tenk nøye gjennom hvem det er som har en historikk for å få folk med seg og skape engasjement og få folk til å få litt den der stoltheten og tilhørigheten. Sant? Napoleon skrev jo det at jeg vil heller ha en hær av kaniner ledet av en løve enn en hær av løver ledet av en kanin. Og jeg tror han var inne på et poeng. Så finner vi i en studie som kom for et par år tilbake at ansatte med høy grad av mestringstilnærming, altså dette er ansatte som går på jobb hver dag og tenker at hvordan skal jeg kunne konkurrere med meg selv i dag på best mulig måte. Sånn at jeg bruker mine tidligere prestasjoner, hva jeg har gjort tidligere, som en benchmark for hvordan jeg skal forbedre meg, så jeg er stadig på utkikk etter nye ting jeg kan gjøre. De trives best i sånne situasjoner som hjelper dem til å lære å utvikle seg, men faktisk så er det også sånn at de har en tendens til å slutte i større grad i jobbene sine. Mens vi fant da at det er kun gyldig under betingelsen av såkalt lav indre motivasjon. Når de er høyt indre motivert, det vil si at jobben i seg selv gir sånne opplevelser som glede, mening, interesse, så tenker de mindre på å slutte de også.